Da sitter vi her på Nordnet Live. Jeg så heldig å ha med meg Olaug Svarva, som leder for Folketrygdfondet. Vi følger opp din sceneopptreden her nå med noen spørsmål. Og vi har et spørsmål rundt Oslo Børs er jo avhengig av oljeprisen og utviklingen i den. Dere har jo et mandat som går på å investere i norske aksjer. Blir man ikke fristet til å få et litt større mandat og investere i aksjer som er utenfor våre landegrenser også, når det er så turbulent rundt oljeprisen? Nå har du et veldig klart mandat i forhold til Statens pensjonsfond Norge, og du har mandat om å være investert i Norge og Norden. Og det forholder vi oss til, så har du pensjonsfond utland som investerer utenfor Norge. Så det går, vi forholder oss til mandatet, det går helt fint. Du blir ikke fristet til å pushe litt på politikerne, kan ikke vi få investere litt mer i Europa eller... Nei, vi har et veldig klart og ryddig mandat og veldig gode rammebetingelser for vår investeringsaktivitet. Så det skille som man har gjort her mellom Norge og utland fungerer absolutt veldig bra. Det her er jo et veldig stort fond, var det 190 milliarder, og da som primært så skal investeres i norske aksjer. Og det er store summer som skal inn og ut av aksjemarkedet da, når det kommer innbetalinger eller skal utbetalinger fra fondene. I hvilken grad klarer dere å være taktisk og velge, eller blir man sånn at man må velge de største og mest likvide selskapene og dermed få en, ja, nesten noe som ligner på indeksreplikering da? Altså vi er et langsiktig fond, og vi har jo investert om lag 5% av børsen, og vi forholder oss til det brede markedet. Vi har ikke midler som kommer inn eller ut, så vi er en langsiktig investor og eier i markedet. Og så vekter vi oss opp i selskaper som vi tror gjør det bedre enn markedet over tid, og så er vi undervekta forhold til markedet i selskaper som vi tror gjør det svakere enn det brede markedet. Så vi er stor, så når vi skal gjøre endringer så sier vi at vi er som en supertanker som må bevege seg langsomt. Men det fungerer veldig bra i og med at vi har et langsiktig mandat. Men er det sånn at det finnes vel 250 aksjer på Oslo Børs og Oslo Aksess? Er alle de aksjene en del av det investeringsuniverset dere plukker av, eller må det være en viss form for likviditet i aksjen, eller er alt i spill? Altså, vi er investeret i det brede markedet, vi har risikorammer, så vi kan avvike med en ramme som heter relativ volatilitet, som sier noe om hvor mye vi kan avvike fra markedet. Så vi er en aktiv forvalter, så driver med aktiv forvaltningsstrategi. Men det er helt naturlig med vår størrelse at vi står i alle de store selskapene. Vi har om lag 50 selskaper investert på Oslo Børs. Kan du helt til slutt bare si noe kort om investeringsprosess? Hvordan går dere frem når dere velger aksjer? Du skal prøve å gjøre det kort, og kanskje en utfordring, fordi det er jo en prosess. Ja, altså vi har en veldig klar strategi, og det er om å, og det er en aktiv forvaltningsstrategi. Vi har god kompetanse, mange dyktige forvaltere hos oss som kan sektorer og kan selskapene godt. Og vi går inn og vurderer kvalitetsselskapene, analyserer selskapene, og er en såkalt fundamental investor som baserer oss på kvalitative vurderinger og kvantitative vurderinger. Så vi er en fundamental investor som prøver å kjenne selskapene godt og vurdere hvilken verdiskaping de kan klare å oppnå på sikt. Tusen takk for at du kom hit i dag. Du forvalter jo allmennheten sine penger, så det kan kjennes som en liten sånn generalforsamling ut og treffe dem du investerer for også. Det har vært veldig hyggelig å ha deg på besøk. Takk for at du kom. Ja.